Byens helter. Alt om hot rods. Heisan, har du tenkt over hvor mange forskjellige transportmidler som finnes? Traktorer, båter, helikoptere, hot rods. Heisan, Anne. Hei, Ronny. Ronny er en hot rod, som du sikkert skjønner når du ser hvor fint han er lakkert. Kult, hæ? Hot rods pleier å males på veldig kule måter. Det er for eksempel populært å lakkere flamme på dem. Man kan lakkere flammer i alle mulige farger. Se, den der ser nesten ut som meg. Syns du? Jeg syns denne ser mer ut som deg. Nei, hvordan da? Å, for en søt hund. Jeg kan se at den har god smak i biler. Hot rod er navnet man bruker om gamle biler som har blitt ombygd med ekstra kraftige motorer. De har ofte en stor, sterk motor, kalt en V8. En V8 er en kraftig motor som man fortsatt setter i mange typer amerikanske muskelbiler. Jeg aner ikke hva min motor heter, men den er veldig kraftig. Alle hot rods har kraftige motorer. Hot rods var det folk bygget før i tiden, før dagens muskelbiler. Opprinnelig ble navnet hot rod brukt om ombygde amerikanske biler uten tak, kalt roadstere, som ble bygd for så mye som ca. 70 år siden. Men i dag blir biler med tak og biler som er produsert så sent som i 1969 også kalt hot rods. Men en hot rod er alltid en ombygd bil. Wow, for noen kule biler! Ja, førerne begynte å bygge dem i Amerika på slutten av 1940-tallet. De ville ha raskere, lettere biler som kunne kjøre om kapp. Så de begynte å bygge om gamle biler, så de ble mindre og lettere. Og de monterte store og kraftige motorer. De kjører så fort! Ja, det er nettopp derfor de gjorde det. I tillegg til å delta i gateløp, konkurrerte hot rods mot andre ombygde biler i det som ble kalt terrengbaneløp. Det var løp på ovale baner ute på landet. Wow, det ser gøy ut! I dag kjører ikke hot rods så mye lenger. Men man kan fortsatt se dem på ulike bilutstillinger, der førerne stiller opp med sine flotte biler og viser dem fram for hverandre og for bilelskere. Jeg liker det. Man underholder folk mens man viser seg fram litt. Faktisk tror jeg at jeg skal stikke det til sentrum nå, og se om det er noen dere kan glede. Ha det, Anne! Vi ses, Ronny! Vi er heldige som har deg i byen. Vi er så glade for at det finnes en bil som deg.